gulljackpot lørdag, som egentlig skulle blitt kjørt på Momarken travbane. Men med nye restriksjoner fra regjeringen så blir løpene flyttet til Biri Anders, og de kommer til å gå sent. De kommer til å gå sent. Sendestart eller første løpet går 18.30, så blir kveldstrav, men det er kanskje bra med tanke på baneforholdene, som var litt krevende sist vi var på Biri, så er det mulig at det er sjansene er for bra bane er større hvis vi kjører litt senere. Det er en herlig meny, noe som gjør sitt til at jeg og Anders kommer til å prate litt på løpene tidlig i uka. Nå er det tirsdag, og det vil si at det er ikke omsatt for mye, men vi skal i hvert fall starte i gang noen tanker hos dere der hjemme på hva vi har i vente denne lørdagen. Vi skal ikke gjøre dette her alene, vi kommer til å ha med oss en av de mest aktuelle tobente denne runden også, og roper opp Christian Malmin. Hører du studio, Christian? Det gjør jeg. Hei, hei. Ja, det er bra. Hva driver du med? Nei, nå er vi på vei til Biri. Jeg skal prøve å hente noen gode plasseringer. I dag har vi faktisk bare kaldt å teste til start, 3 stykk, så det er en slags rekord det også. Ja, så der ja. Ikke dårlig. Vi skal prate på lørdag, som nå ble Biri. Hva er din første tanke på forskjellene mellom Biri og Momarken? Nei, det er jo for meg, jeg var litt sånn uheldig med sporene mine, men det forandrer seg litt med Biri og vinklet vinge og på 1600, så 2x8 er liksom ikke så iskaldt som det var når jeg så startlistene, så det er jo en fordel for meg. Men nei, Biri er en fin bane, og at vi flytter det til kvelden, det er en stor fordel i forhold til at banen setter seg sikkert litt mer når det blir litt kaldere, så det tror jeg blir bra. Vi går på de heteste sjansene deres innenfor V75-spillet, og begynner i V75-1. Vi er litt spente på 2 Roi du Monde, som har fått 2 løp i kroppen, og avslutta jo veldig fint bak en annen overlegen stallhest fra dere i helga, Seth Boko. Hva sier du om det han leverte lørdag? Nei, det var veldig bra. Vi var klar over at han trengte noen løp, for han har gått veldig mye skogen etter en operasjon. Jeg tok i dem en løs beinbit, så han begynner nok å bli klar i forhold til det å være med helt i rette enden, men det er klart vi møter jo et hamrearsenal med hester, så der er det mye gode hester, så den kommer ikke til å dekke av bord, men jeg tror vi skal begynne å nærme oss de beste i grunnlaget nå. Ja, Hammer har med hele 6 hester etter løpet her da. Det er ganske spesielt. Hattrick er klar favoritt akkurat nå på 44,8%, og så har han tredjevalget. Global Undefeated, Star on the Rocks er mye spilt. Det er knalltøft løp som Roi du Monde skal ut i. Spor 2, det er vel ikke noe sånn kjempefint spor på Biri for 2 Roi du Monde, men innsatsen var positiv sist. Akkurat nå er et siste valg, er det riktig, Christian? Nei, det er vel ikke riktig. Han er mye bedre enn Raden holdt det på seg, så den lyger jo litt rann. Jeg tror han er god nok til å være med helt i rette enden, men om det rekker til seier, det vet jeg ikke. Men at han kommer til å gjøre bra løp og være med helt til fremme, det tror jeg faktisk. Bra. Vi gjør et hopp til V75-4 når vi snakker med deg, og nå skal vi prate på det som har blitt en av mine ordentlige favoritthester. For denne Oracle Tile, Malmin, hva er det for hest egentlig? Nei, det tror jeg er noe spesielt. Det er en veldig, veldig bra hest. Han har utrolig bra innstilling, han har utrolig bra hjerte og lunge, og han har en fin teknikk, og nå begynner han å slappe litt mer av, og det sitter litt bedre foran, og da blir teknikken også litt bedre, og han utvikler seg hele veien. Sa Adelsson noe om galoppen innledningsvis fra Åby sist? Vi så akkurat oppløpet hans, hvor han leverer strålende de siste 150 meterne. Ja, det ble litt trangt der når han ljuset la inn kjapt foran han der. I tillegg så ble han litt hindret de på innsiden også, sa han. Så jeg måtte rett og slett korrigere han litt for mye, og da spenner han seg litt, og slo over i galopp. 2600 meter som han har levert veldig sterkt på tidligere. Er det som hånd i handske for Oracle Tile? Ja, det er en distanse som passer han veldig bra. Han er både sterk og han er ganske kjapp i bein også etter hvert. Så det er veldig fine forutsetninger for han. Og spor 8 var jo ikke helt ideelt. Jeg hadde kanskje håpet å få bakspor, men nå, så, i og med at det er vinklet vinge her på Biri, så er det veldig greit egentlig. Så jeg regner med at vi sitter ganske greit på det på direkten og eventuelt kjører frem, så
Nei, jeg synes det ser ganske greit ut. Er du nesten litt overrasket om noen er interessert i å prøve å ta deg imot, om du kommer, si, la oss si, første 800 meterne for å prøve å kjøre mot for eksempel Tet, da? Nei, det er jo vanskelig å si det, men det er nok ikke den verste ryggen å sitte i, for å si det sånn. Jeg tror ikke de blir sittende fast. Nei, det... Nei, vi gleder oss i hvert fall. Og ikke minst til V75-6, det som er Steinlagers æresløp. Nå går det for første gang altså på Biri av ulike omstendigheter. Floris Baldwin, for en utvikling og ikke minst for en form. Hva sier du om det som kommer til å bli favoritten i løpet? Nei, hesten er knallbra. Han ble bare bedre og bedre. Sist så på Åby så vant han jo veldig lett på en 10-10, og det er jo utrolig bra. Ellers har han jo gått kanonløp gang på gang mot veldig, veldig gode hester. Så han har fått en sånn skikkelig hardhet i kroppen, og han tåler å gjøre mye også. Så kjapp i vei er han, og han også vil jo normalt sett sitte ganske greit på det, for det er kanskje ikke noe tett, så tror jeg han vil havne ganske fint på det, og helt klart en stor seierssjans. Det lukter litt døden, sa Christian, med tre Always on Time, ja. 3 og 6 Gigant in Valley. 6, nå har du jo slått Gigant in Valley fra dødens tidligere, gjorde det på Bjerke. Skal vi se når det var. Det var da Gigant in Valley ble nummer 3, og det var 14. november i fjor. Ja, stemmer det. Det var vel Axel Jensen-dagen, var det? Jo, riktig det. Ja. Nei, han er ikke slått på det, altså. Det er klart, Biri er jo ikke den letteste banen å gå ut av på. Det er det ikke, men... Jeg tror det er lettere å være med tidlig fremme enn å sitte bak og gå rundt til slutt. Så det er klart det ligger kort at vi er nødt til å prøve et offensivt opplegg. To andre hester i løpet. 7 Kicking Classic, 10 Hicko de Pooh. Er det andre hester vi må ha på V75-kupongen som per nå? Ja, Hicko de Pooh er en kjempehest, og han har vært litt dekket nå, men vært inne og gått banejobb og er veldig godt forberedt. Så med skikkelig øvepet, så det skulle bli litt feil for meg og noen andre, det, så er han jo helt klart aktuell helt der fremme, men det er klart, kan fort bli havnende litt langt bak her, og ja, ligger ut i spor og i den klassen her på Biri rundt siste svingen, det blir langt time, holdt det på seg, og målstreken kommer fort. Det var de kanskje tre beste korta der de har i de ulike løpene som vi pratet på i V75, men du har også Mega Classic, hest nummer 8 i V75-5. Er det noe du vil legge til der for seerne og spillerne? Jeg synes hun var veldig bra sist. Hun var første gang ut etter pause, og hadde ikke gått noe banejobb og ingenting, og var knepet slått av veldig gode hester. Så hun har nok gått frem med det løpet, og jeg er veldig sterk og god, så den skal nok ikke glemme feil den heller. Altså. Veldig bra. Vi kommer nok til å høre masse fra dere gjennom uka, men som per nå, tirsdag, hvem mener du er lørdagens desidert beste vinnersjanse fra dere? Jeg synes både Orakel og Floris Baldwin har gode seiersmuligheter, så får vi summere opp når løpet er kjøpt. Det gjør vi. God tur til Biri. Vi høres mer gjennom uka. Jo, takk for det, du. Hei, hei. Det var Malmin. Vi har igjen noen løp vi kan gå raskt gjennom, Anders, for å starte en liten vekker om du har sett noen ulike poenger. Er det mer å si om V75-1? Jeg følte at du la på en god del der. Nei, det er bortsett fra at 5 hat-trick har jo et litt tøffere løp nå enn han har hatt, men nå samtidig spor 5 på Biri da, er mye bedre enn spor 5 på 2-1 på Momarken, så nå fikk han jo finere forutsetninger, og det er en del salgkammerater med her, så det er vel ikke helt utenkelig at Frode Hamre kjører seg til Tet etter hvert, og da er jo hat-trick veldig bra, så det er en helt riktig favoritt, men det er jo på disse dagene her, da, spørsmålet denne dagen her, det er jo en meget interessant spillmeny. Det er 110 000 til vinneren i hvert av løpet, og vi har fått de beste i grunnlaget på plass. Og så det er gode hester her som er helt urørte. Ti Gudmann Beer, som er i kanonform, står akkurat nå på 2%. Vi har Roald Monne, og skal vi akkurat drive henge oss og få alt for mye opp i prosenten akkurat nå, det er alt for tidlig. Men det kommer til å bli en god del hester, gode hester, som er lite spilt.
V75-2 da, når vi blar over ditt og skal se på dette løpet her. Hva tenker du om blant annet en Oss som var veldig god nå på lørdag? Ja, han var overraskende god. Han så fin ut hele dagen. Oss, han varmet bra, og det kanonløpet han gjorde utvendig for Cicero TG, det var helt enormt, rett og slett. Det var en krevende bane, og de kjørte styggfort den siste runden. Det er nesten i underkant av 11 på en normal bane, det de gjorde på Biri sist, og det var imponerende av nummer 1 Oss, men han kom til å bli overflytt her da, i og med at det er en vinkel av vinga, vi må prate på det igjen til det kjennes somlige, det er raske hester på utsida, det er nummer 5 The Baron da, som antageligvis bare suser rett i tett, og så er det 6 Vicentini som står utenfor, de to er veldig kjappe ut, så en av de to ender vel opp i tett. Jeg tror vel at nummer 5 The Baron slipper teten, det gjorde den på Momarken, og da slapp den til Sjøk Jæger, fikk maksimalen bak den, og så er det 9 Cash da, som rotet seg bort i det løpet der, galopperte før bilen gikk, det er en ordentlig tøff, flott hest nummer 9 Cash, nok et flott løp, og 1 og 9, det er de som kommer til å bli mest spilt i løpet. Nå er det jo gode hester bak der også. 4 Ian BR, som er i flott form, veldig god på speed. Sjøk Jæger på kun 4%. Akkurat, ja. Nå henger vi opp i prosenten igjen av gammel vane, men et nytt, veldig fint løp. Det er vel en 2-3 hester, eller kanskje 3-4 hester her som ikke kan vinne, men ellers så er det en god del vinnerkandidater også i V75-2. Og så V75-3. Jeg sa at vi kanskje den største sportslige perlen er V75-6 Steinlager Skjæres løp, men å se en Odd Rakles, det er jo alltid en nytelse, og nå kommer han til å bli, ja, hvor stor favoritt tror du han kommer til å bli på lørdag? Han kommer nok ikke til å bli like stor favoritt som han har vært tidligere i de tidligere startene, for da har han stått i framspor, og han har kunnet kjøre seg tett på tidligere tidspunkt. Nå er det 20 meter tillegg på Biri, så det er litt verre forutsetninger for nummer 8 av Odd Rakles. Jeg mistenker Tom Erik Solberg, for akkurat som han gjorde det sist han stod på 20 meter tillegg, klinket til ganske tidlig, og kjøre seg til tett, men blir det en drøy innledning? Og Ulstretel skulle få det servert, så har jo ikke hun vært så veldig langt bak Odd Rakles, og hun har fått litt verre reiser Odd Rakles. Ja, det er jo veldig tungt å gå imot. Han hest som var ubeseiret gjennom hele fjordsesongen, startet denne sesongen med 2 strake seire. Han imponerte kolossalt på Momarken sist, gikk styggfort nedover oppløpet og vant, men 20 meter tillegg og Biri, og ja, jeg er fristet til å ha noen rekke pulser til imot denne gangen her. Jeg er i fare for at dumme meg helt ut, men sånn løper nå, og det er jo verre enn til 20 meter tillegg på Biri enn det er på Momarken. Og det er 9 Ulsrute, som er motbuddet, sånn som du kan skjønne nå. Så er det 11 Lomebrage også, da, som var knallgod første gang ut etter pause, direkte ut i lamløpet på en normalt for lang distans, og Lomebrage er jo hyggelig rask ut hvis Erlend kjører fra start, så jeg synes det er litt mer spennende nå. Jeg er ikke like sikker på at Odd Rakles vinner nå som jeg har vært tidligere. V75-4 snakket vi med Christian Mamin om 8 Oracle Tile. Jeg sa det, jeg liker det nesten vanvittig godt. Tror du han vinner løpet? Jeg tror han har en bra mulighet, men kommer ikke til å spille banky fra spor 8. Han kan jo havne litt på slengen. Han kan ikke utnytte den skrå vingen på Ville Biri, så jeg tror at Christian Malmin kommer til å skli ut og sette fart fremover. En hest som har løpet her er jo nummer 9 Strong Case. Gjorde et toppløp sist på Bjerke. Han sto veldig tøff inne. Hadde jo 20 meter tillegg på hat-trick. Hat-trick skal ut i V75-1. Og har et tøffere løp nå, med tanke på at han stod 20 meter bak den og gjorde sine saker såpass bra. Svingende på Biri, de passer Strong Case ypperlig, og han har jo vunnet et langløp på Biri tidligere. Da slo han Jackson Avery, han slo Strong Pepper i det løpet, og galopperte riktig nok Strong Pepper. 12 Goldstyle, et uromoment, en kanonhest som er veldig god de gangene han funker. Sporet er selvfølgelig dårlig. Så Oracle Tile, han har vært såpass god, men har fått på seg masse penger nå, og jeg er ikke helt sikker på at det går. V75-5, det er et hoppløp hvor det første jeg legger merke til, det er et navn jeg ikke har sett i en startliste før. 6 Callas, dette er en 3-års hoppe som Frode Hamre har fått inn på stallen fra USA. Hva vet du om den her? Ingenting, bortsett fra at jeg vet at det var en bra hest som 2-åring, og at de har store ambisjoner med hesten utover i sesongen, men hva hesten kan første gang ut etter pause, det er selvfølgelig helt umulig å si, og om den er god nok i dette laget over noe som er nytt for henne, 2100 meter, og
og voltestart. Nå har hun fått et helt perfekt startspor. Hun er nok godt forberedt, men hun får stå som en stor outsider, og det er ikke sikkert det blir noe billig løp heller, for nummer 1, Raja Ravina, står i spor igjen, lynrask ut, Severin Årskog, normalt sett veldig offensiv, så han vil garantert se sin hest i tet. Så dette er jo et veldig flott spilløp. Jeg likte innsatsen til nummer 12, Ankor Onsisu, sist på Biri. Hun har fått et bra startspor. Det var ingen som klarte å hente nesten noen ting fra køen. Hun ble tatt opp fra start, satt sist og gikk i drøye spor i siste runden og hentet faktisk ganske mye til slutt, så det var et mektig løp av nummer 12, Ankor Onsisu. Så akkurat nå så ser hun veldig spennende ut på kryssene, men dette løpet her, det er åpent. En Raja Ravina kommer til å lede veldig lenge, men jeg er ikke sikker på at hun står helt hjemme Royal Baby, kanonmære som står på lengst til i 40 meter på Biri. Det ser tungt ut, men er det noen som skal klare det derfra, så er det vel nummer 13, Royal Baby. Det er litt av noen menyer denne runden. Ja, det er helt nydelig runde, rett og slett. Og ikke minst Steinlagers æresløp, da V75-6. Golden Dream ME er en joker, kommer jo tilbake igjen og debuterer nå som femåring. Vi har pratet på Floris Baldwin, som har vært fantastisk. Gigantin Valley, Årsteby. Vikingen var bene i litt av et comeback. Hva kan den? Hva mener du nå i midtuka er det viktigste å notere rundt løpet? Nei, hadde løpet gått på Momarken, så ville jeg faktisk vært sugen på å spille to Red Bar, men nå går løpet på Biri, og med spor to der, så tror jeg neppe den kan nå teten, selv om hesten er lynrask ut. Det blir nummer 3, Always on Time, 6 Gigantin Valley som ender opp i tet, og så tror jeg at 8 Floris Baldwin får dødens etter hvert. Floris Baldwin er god nok til å vinne etter løpet fra døden, så har jo vært helt enorm hele vinter. Kunne ikke gjøre seg helene på Åby Nessis, men da hadde hesten 20 meter tillegg, og det ble helt umulig den dagen der. Men sist så var jo hesten suveren, vant på 10-8, lekte med Slide So Easy. Han har vært og hakket på Veri Kronos nære ved å slå den fjerde sist, og var ikke langt bak femte sist, så Floris Baldwin er nok en helt riktig favoritt. Men stallkameraten Tihiko Topu, da, som var enorm før pausen, har fått noen uker på sidelinjen nå og har gått et jobb, som Christian sa. Det er selvfølgelig positivt. Gigantin Valley kan jo selvfølgelig lede til løpet hele veien. Fem Viking var bene etter pause. Jeg tviler på at hesten er god nok etter så lang pause og så mye trøbbel som den har hatt, men det er jo en hest som har enorm grunnkapasitet. Spent på Golden Dream Emme, og han Golden Dream Emme, han var jo veldig god gjennom hele fjorårssesongen, og vi har jo sett at Alfa Scarlett R.I., som er like gammel, har vært og vunnet mot de aller beste, så den er heller ikke helt borte. Spor 1. Jeg tror han blir overflydd, med tanke på det som jeg har sagt hele veien. Den skrå vingen og Golden Dream er raskere hvis han står litt lenger ute i banen enn han er hvis han står langt inne. Men et veldig spennende løp. Og det avslutter vi også V75-runden med unnskyld, veldig fine hester til start i V75-finalen. 5 Admiral Nick er nå på tirsdag den som har flest tilhengere i ryggen. Sam the Man, en annen god hest til start, og så kan man bare fortsette å ramse opp, egentlig. Ja, det er gode hester over linja her også. Det er 5 Admiral Nick, han vant sist på en bra måte, og det er vel ting som tyder på at han kanskje sitter i tet igjen, i og med at det er 3 kamper av Stina, da, som er kjappest ut den første biten, og hun vil jo ha ryggløp over 2100 meter, og da sitter 5 Admiral Nick i tet, og da blir det hesten å slå. Den som eventuelt må holde tempo oppe her, det er jo stallkameraten 6 Harley, som ikke går av veien for å gå utvendig, men jeg synes det ser litt ut som 5 Admiral Nick har et bra bud på dette løpet her. Hvis du skal nå på tirsdag, da, tidlig i uka, prøve å anbefale noen holdepunkt, lar det seg gjøre? Jeg er litt i tvil. Jeg har noen alternativer å gå på. Det er muligens 5 Admiral Nick. Jeg vil ikke gå på Raja Ravina. Jeg er ikke sugen på Oracle Tile. Jeg har lyst til å gå imot Old Heracles. Det er mulig å muligens låse på Cash og oss i V75-2. Hattrick er en mulighet i bånd. Så mulig en av to på hamre, men akkurat nå så er det jo ting som kan skje utover uka. Hvis det kommer en strykning eller to, eller at det skulle endre seg litt på ranken, men i og med at jeg har satt meg i en vanskelig situasjon med å prøve å dekke opp både Herakles, så ligger vel an til at det blir enten Hattrick i første eller 5 Admiral Nick i siste. Og så som nevnt så er dette her tidlige tanker fra Mikkelborg og meg, og så er det slik at om vi ikke har sagt det nok nå, så er det Biri som er arenaen, selv om det står Momarken i grafikken og så videre. Biri er lørdagens gulljackpot-arena med V75-1 20.00.